Mange hevder at fri barneoppdragelse og moderne pedagogiske metoder har ført skolen de siste 20 årene inn i et uføre. Mobbing, skulk og hærverk griper om seg. Men på Rimbareid skole på Fitjar i Hordaland ville ikke lenger sitte og se på at skolen gikk nedenom og hjem. For vel ett år siden satte de folkeskikk på timeplanen, og høflighetskampanjen har gitt gode resultater. Vi opplevde vel før at en stor del av tiden vår i administrasjonen da gikk med til å ta oss av represalier av elever. Skrive melding hjem, stort sett var foreldrekontakten vår veldig negativ. Borti 75% gjorde jeg over et par veker en undersøkelse av at tiden vår gikk med til da og til å røkje etter herverk. Den tiden er slutt nå. Høflighetskampanjen har virket. Rimbareid skole på Fitja har satt folkeskikk på timeplanen. Det bestemte elever, lærere og foreldre for vel ett år siden. De 400 elevene her er på vei til å bli gangsmennesker. Et gangsmenneske er nemlig en elev som kan mer enn å lese og skrive. Et gangsmenneske har alminnelig folkeskikk, og det må læres som alt annet. Vi ønsker ikke å gå tilbake til en gammeldags skole med beinhard disiplin og autoritær oppdragelse, der læreren er den som skal styre alt, og eleverne skal sitte som passive tilskuere og ta imot beskjed og gjøre som han får beskjed om. Elever og lærere spiller på lag. Det er ikke så mye hva du gjør som er viktig, men måten du gjør det på. For hva skal til for at skolen skal få et godt arbeidsmiljø der alle som jobber der trives? Det var 100.000 kroner spørsmålet også på Rimbareid skole den gang alt gikk galt. Går det an å få arbeidsro? Sammen kom skolen frem til enkle leveregler felles for alle klassene fra 1. til 9. Gode vaner som alle kan klare å lære. Reglene blir du minnet om hvor du enn går. Du slipper ikke unna. Plakatene henger overalt. La oss se litt på hva det handler om. Ja vel, da vi kom så langt at vi skal begynne på denne oppgaven. Karianne, nå må du tenke på kroppsspråket ditt, og tenke på hva det forteller meg. Ikke sant? Rett, da følger du med videre. Se på denne gutten som kommer inn her. Hvordan var det da å stå opp? Det var helt stille. Det var den dårlige måten. Nå skal vi se den riktige måten. Du går hen til glaset, ser ut. Kom inn! Kan jeg hente en bok? Det kan du gjøre. Det handler om å sette grenser. Grenser som elevene, lærerne og foreldrene er kommet til i fellesskap. Og selv om atmosfæren her er god, vil elevene helst slippe å bli kalt for englebarn. Det er de slett ikke. Men de har skjønt etter hvert at ro i klasserommet lønner seg. Det gjør miljøet triveligere, og selv lærerne gleder seg til å gå på jobb. Når du slipper å kaste bort tiden på bråk og trakassering, blir det tid, ja, nettopp til å utnytte tiden, til å lære, til konsentrasjon. Det er nok ikke alltid så idyllisk i klassen som dette. Urokråker finnes fortsatt. Hver eneste klasse samles en gang i uken for å lufte problemer under marsjen.
kommer alle sammen til klassemøtet. Den regelen jeg har lyst at vi skal snakke om i dag, det er det å være positiv og kjekke med hverandre. For det synes jeg bør være en hovedregel over alle de andre, for det er så viktig for miljøet i vår klasse. Det er veldig lett å si negative ting om hverandre, sant? Og om opplevelser vi har på skolen. Men nå må dere være med og finne gode ideer til hvordan vi kan jobbe med det å være positiv. For faktisk så tror jeg vi må lære det. Det høres jo litt rart ut. Kan du nå tenke deg om en bitteliten stund og prøve å finne en god idé til hvordan vi kan jobbe med det å være positiv? Jeg kunne skrive sånn artig og positiv ting sendt i løpet av veken inn i logboka eller dagboka våre. Ja, det var litt lurt. For da setter vi ord på det kjekke vi har opplevd i løpet av en uke. Og her er det masse gode ideer. Hva tenker du på, Marita? Vi kan være kjekke med hverandre og si at du har fin bukser, og du har fint hår, og du har fin genser og sånn. Det gjør vi alt for lite, og det gjør vi voksne alt for lite også, synes jeg. Velge, hva tenker du på? Det er ikke at man skal le når noen gjør noe sånn gale, eller feil, eller negativt. Nei, det synes ikke jeg heller. For hva skjer hvis vi ler når noen gjør noe gale? Katrine? Det blir oppbekket, og vi lærer det mer. Ja, det tror jeg også. Og da jobber jo vi mer med det som er negativt enn det som er positivt. Du, Bente, hva tenker du på? Vær litt med deg du ikke pleier å være med. Ja, det er ganske vanskelig. Men hvis vi begynner å tenke sånn bevisst på det, så kan vi kanskje greie det. Cecilie? Vi kan skrive på lekseplanen at vi skal si noe kjekt eller bra til en annen. Ja, det har jo vi gjort litt grann før. Men hvis vi skriver det på den planen, så er vi nødt å huske på det hver dag. Helt til det blir naturlig for oss å gjøre det. Maren, har du et forslag? Ja, hvis det er noen som sier noe positivt, kan vi vise hvis vi er enige da. Med for eksempel å smile eller nikke. Ja, og det er det vi snakket om veldig mye i fjor. Med kroppsspråket, sant? Hvordan det virker på andre. Og jeg blir jo veldig sånn usikker og nervøs hvis dere viser til meg at nå er det så kjedelig, eller... Så tenker jeg, hva er det med meg, sant? Hvorfor gjør han sånn eller sånn? Hva vil du si, Tor Vegard? Jeg skal alltid plukke opp det som negativt når du sier noe. Ja, som du sier noe, så ikke alltid plukke opp det negative, på, liksom, fordi prøv å finne mer det positive. Det er veldig dumt for deg, så får de negative ordene slengende på seg hele tiden. Det er helt klart. Og det har vi alt for lett for å gjøre. Og ros er veldig godt. Og jeg har sagt det til dere. Jeg blir jo veldig glad hvis dere sier at dette var en kjekk time. Og sier positive ting til meg. For sånn er voksne også. Og barn er det kanskje enda mer. Trenger enda mer ros. For å gjøre de gode tingene. Hver dag, hver uke, hele året. Får hver klasse minus eller plusspoeng. Ros og oppmuntring er viktigere enn ris og refs. Vi vet jo da, i alle fall ifra lærerboka, når vi gikk på lærerskole, da har vi jo lært alle at ros er mer effektivt enn ris, når den vil påvirke atferd. Og da synes jeg jo at vi har sett veldig tydelig her også, spesielt i forbindelse med da at eleverne får være inne i friminutter, at vi ikke jager på dem, og ikke snakke så mye negativt til dem, da har vi vel opplevd da i høst at det er fredeligere, det er en hyggeligere tone elevene i Mjødlo, og i Mjødlo elevene og de lærerne som går inspeksjon. Det var først etter en stund med gode erfaringer at elevene fikk bestemme selv om de ville være inne i friminuttene. Det var en del av belønningen. Det var ikke nødvendig lenger å jage dem på dør med kjefting og smelling. Det var så godt som slutt på hærverk. For det er ikke tøft å rive ned en skole som alle har vært med på å pusse opp fra topp til tå.
Det har elevene kommet frem til selv. Sammen fant de også ut hva de hadde lyst til å fordrive tiden med i friminuttene. Noen velger å spise skolematen sin i klasserommet, andre vil rett og slett spille kort sammen. Høflighetskampanjen er en god skole for elevene. Ja, jeg skal ha lærerbergen. Jeg tror elevene synes det er positivt med den kampanjen som jeg har nå. Det har jo vært pustet opp i gangene, og det er jo blitt mye triveligere rundt oss her, og det fører jo til at elevene blir mye gladere når de møter på skolen, og det er mye triveligere å gå her. Bare 20 000 kroner har skolen fått fra et svært så magert skolebudsjett. Men foreldrene har også gitt sin skjerv og investert i ballspill og lekeapparater og annet som egner seg for fysisk tidtrøyte i skolefri. Og nå skal vi ta en test her. Se nå etter om elevene virkelig holder døren for hverandre. Jeg tror ikke alltid at foreldrene heller vet hvordan elevene oppfører seg på skolen, i skolesituasjonen, fordi at de opplever kanskje ikke noen av de sidene av ungene sine hjemme. Og derfor får han også kanskje reaksjoner når han sier det til dem. Han forteller foreldrene om hvordan det er, hvordan vi opplever det, og dette er noe helt nytt for dem. Ja, men en må også understreke det som Håkon sa, dette med å få foreldrene på banen, for hvis vi ikke har dem med oss, får dem med oss, så har vi dem i praksis imot oss. Og det er en av grunnene til at vi kan lykkes. Og jeg vil jo si at måten vi har dratt foreldrene inn på, har hjulpet oss veldig med å bryte ned de barrierene som vi tidligere følte med at foreldrene, de er vi redde. For vi er redde for kritikk som lærere. Og foreldrene, de er veldig ofte på vakt for lærerne for, ja, de er bare en gang ute til å ta sønnen min eller dotteren min. Nå er vi kommet inn i et positivt samarbeid, der ikke minst eleverne føler dette og sier rett og slett at det er veldig kjekt å oppleve at du og mamma og pappa jobber i lag for å gjøre det bedre for meg. Elevene og foreldrene har også sine egne klassemøter uten innblanding fra læreren. I gymmen kan ikke noen velge lag, så er det de dårligste som står igjen. Og da føler de kanskje seg litt dårlige sånn når de ikke har så lyst til å være med. Det er noe ting dere har prøvd å gjøre noe med. Tatt opp i klassen eller diskutert? Nei. Kan velge lag på en annen måte. Så som gymmen, der hadde de jo et godt forslag med at lærerne skulle velge ut lag, og at ikke elevene skulle ta ut det de hadde lyst til å ha med seg. Hjem og skole går hånd i hånd. Og så kan man jo spørre seg, er det ingen som protesterer her da? Er det ingen røde streker i margen? Ungene må få lov å være unger. Det er jo en reaksjon gjerne du får. Jeg har ikke fått så veldig mange reaksjoner enda, for dette her kom jo veldig brått på. Det var jo ikke meningen. Vi skulle komme så langt da, med dette her. Men lærerne har jo gjort en veldig positiv jobb. Men du har jo 40 lærere som jobber der oppe. Og du har 40 ulike lærere også. Og det er ikke alle gjerne, så kanskje det blir taklet annerledes i hver klasse. Noen klarer det veldig fint. Noen kan henge seg opp igjen av ting som ikke betyr så mye, slik at ungene gjerne blir litt. Det blir for maset til, kanskje. Elevene skriver dagbok, eller loggbok, som de kaller det. Loggboken er et fortrolig dokument mellom elev og lærer. En viktig uttrykkskilde for de minst snakkesalige. Et sted hvor en elevs innerste tanker og problemer får utløp. En kilde som bygger på tillit. Loggboken gir også læreren anledning til å være nærværende og rådgivende når problemene tårner seg opp. Kjempeflott. Takk skal du ha. Vi har ikke fått en elevmasse som er problemfri. Vi har ikke fått en elevmasse som er sluttet å banne der alle står og helser og står i. Men vi har fått en holdning hos oss alle på skolen der at vi skal arbeide mot et bedre og et triveligere miljø. Så vi er underveis. Og i denne marsjen har vi fått både elever, lærere og foreldre med oss.
Vi hørte selvfølgelig ikke noen bannord på Rimbareid skole på Fitja. Og det er ikke sikkert det var fordi fjernsynet var på besøk. Det nærmeste vi kom var dette. Drittsekk stod det der. Lang tid siden du